Aritmetiske rekker når vi ser på uendelig antall ledd i summen. Summen av en aritmetisk rekke så vi i en tidligere video var gitt ved denne summen. Og når vi ser etter så ser vi at vi har en n der og en n der. Og den her den skalerer som, altså er proporsjonal med n i andre ganger d. Så la oss se på de tilfellene vi kan ha her. For eksempel når d-en er større enn 0. Da ser vi det at da vil den her gå mot pluss uendelig i den grensa når n går mot uendelig. Altså da er limit når n går mot uendelig av Sn, det er lik pluss uendelig. Og da eksisterer ikke den grenseverdien, og da divergerer denne summen. La oss se på det tilfellet når d-en er negativ. Da er jo den der negativ. Og vi har n i andre, og når n går mot uendelig, så går altså den summen her i den grensa mot minus uendelig. Altså når limit når n går mot uendelig av Sn er lik minus uendelig i det tilfellet når d-en er negativ. Så skal vi se på et tredje, for så vidt trivielt tilfelle, når d-en er lik 0. Da må vi skalere og se på litt annerledes, for da vil hele det leddet der forsvinne, og vi står igjen bare med Nils gange A1. Så da er Sn lik n gange A1. Og da, hvis vi deler inn det her i litt flere situasjoner igjen, da, så kan A1, hvis den er positiv, da ser vi at den grenseverdien her, Sn, da vil den grenseverdien her gå mot pluss uendelig. Når A1 er negativ, så vil den grenseverdien her, Sn, være minus uendelig. Og når A1 lik 0, da ser vi at da er Sn trivielt lik 0. For da er jo selvfølgelig både, da er det bare A1 lik 0, så da er dette trivielt. La oss oppsummere det her i en læresetning. Selv om vi kanskje kan forstå hvorfor det er sånn det her, at det er relativt trivielt, så la oss gjøre det. Den uendelige summen, det her, av en aritmetisk rekke, som er definert ved det her, er divergent, altså grenseverdien eksisterer ikke, bortsett fra det trivielle tilfellet, når både A1 og D er lik 0, for da er det bare en sum av nullere. Og hvis vi ser på en tidligere oppgave fra en tidligere video, der vi så på en aritmetisk rekke, der vi hadde A1 lik 1 og D lik 7, da ser vi at leddet går fra 1 til 8 pluss 15 pluss 20 til 22, altså det øker hele tiden. Og i tillegg til at leddet øker hele tiden, så skal vi også ikke summere til 4, men til uendelig, ta med uendelig mange ledd, og da skjønner vi at dette her veks over alle grenser. Så det at en aritmetisk rekke divergerer og er divergent, det kan vi nesten forstå bare ved å se på det her enkle tilfellet.